Torgeir Eggenesen, dagen for dagen, hvordan er ståa di? Nei, vi begynner å bli klar til kamp nå. Fått undergjort siste økta. Kjent litt på banen og fått reise litt ut av kroppen, så nå er det bare siste finish og gjør seg klar til å smelle i morgen. Ja, du har vært på banen her før i fjor. Hvordan synes du banen er og omgivelsene? Ja, jeg var faktisk to ganger i fjor, så begynner å bli godt kjent her, men nei, det er en ok bane. Matta er fin den. Stadion er jo stor, og mest sannsynlig blir det vel langt fra fullt her i morgen. Den er ikke så intim heller med løpebanen, men det er veldig en fin plass å spille fotball og et fint anlegg, så det skal nok bli bra. 3-1 i utgangspunkt, er det et godt resultat fra første kampen? Ja, det er klart. Det er seier, og vi vant med to mål. Skulle gjerne unngått å slå inn det målet vi gjorde, men likevel, vi har alltid våre hender og alle muligheter, så hvis vi gjør en kamp opp mot vårt beste i morgen, så tror jeg vi har gode muligheter å score mål. Og skårer vi, så skal vi nok i hvert fall ha god sjanse å gå videre. Men tror du at vi er nødt til å score for å gå videre? Nei, jeg håper jo ikke det. Jeg håper jo at vi skal klare å stenge bak, men det er klart den kommer til å satse fremover og kaste folk i angrep, og kommer helt sikkert til å skape farlighet. Altså, vi får ta de mulighetene vi får. Skaper vi sjanser og får med oss et mål, så har vi i hvert fall et veldig godt utgangspunkt. Siste spørsmål. Vi går jo videre med ettmålstap. Vil vi være fornøyd med å tape med ett mål og likevel gå videre? Ja, så lenge vi går videre, så altså, vi er aldri fornøyd med å tape fotballkamper. Vi går for å vinne eller spille uavgjort, men så lenge vi går videre, så skal ikke jeg klage i hvert fall. Snakk lykke da. Takk.